Velkommen tilbake alle sammen til Jo spiller Max Payne sitt forferdelige mareritt. Vi er tilbake i det røde rommet, og nå skal vi komme oss videre i dette hellhole of a nightmare. Let's move on. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Du har ikke gjort noe galt. Murderer! You killed her! Nothing like that ever happens in the real world. Og så er det part 2 av Cold Day in Hell, chapter 1, The Baseball Bat. I woke up in a bad dream. My head felt two sizes too small for my brain. Max Payne, I envy your name. And the killer was smiling. Pleased to meet you. I'm Frankie the Bat Niagara. Niagara, as in you cry a lot? He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do. Ow. Oh, fuck. Oh, fytte faen, det må jo crack up hele skallen. Nothing wrong with a little laugh now and then. Take me for example. I love to watch cartoons. Cartoon violence is a fascinating thing. Let's take a break. I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar. Don't worry. I'll be back to finish this off. And then, it's checkout time. You play, you pay, you bastard. He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place. Everyone makes mistakes. Mine hadn't been to crack jokes about the goon with the bat. He'd have cracked my skull regardless. It hadn't even been to trust a girl with a gun. I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family. I couldn't bring myself to be pissed at Mona. Guess I had a soft spot for a pretty face. But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sore. They had dragged me back to the basement of Lupino's hotel. I was beaten, bruised, and blue. I felt like the chair I had broken to get free. Jeg ser hvordan du kan føle det etter tre fucking direkte baseball smacks. All I had was Niagara's bat, sticky with my own blood. Rett i trynet. Men det er noe. And I Without love... a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. Oh yeah, let's play some hide and seek. And I love playing baseball. Har vi noe her inne da? Yes, det begynner godt. Greit, det kunne vært en gunner, men la oss leke litt med denne batten. Og et par poppers. Dette kan bli vanskelig, men det kan også bli veldig spennende. Alright guys, where you at? Hvor er de nå da? Er det høyre eller venstre? Ah, men helvete! Bare vent da. Hell yeah! Oh shit! Det var ikke så jævla... Det var ikke så jævla god plan. Men hvordan i helvete så de meg? Uten at de gikk rundt hjørnet? Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. Well, that didn't work out so well. Låst. Det er greit å vite hva muligheter vi har her, for det... Den første der var ikke så veldig enkel, men det er mest sannsynlig den det blir. Yep. Well, if you don't succeed first, try again. And hopefully succeed the second time. Det er jo ingen der. Ja, men hvordan... Hvordan i helvete er det de ser meg? Det er så jævla fjernt. Det nytter jo faen ikke det. Oi, ja, jeg fikk i hvert fall smaket deg up in the face. Bud. God damn it. Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. Yeah, well, I'm trying.
gjerne vi skal vente og være litt mer tålmodige. Mens de snakker om Frankie. Og hoste litt etter all den... Oh, hello there. Ja. En svarte! Hayden motherfucking Zeke, hos faen lå? Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with him. Jeg bare fucking står med den kukken. Fy! F, altså. Ok, men nå vet jeg i hvert fall at han... Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with him. Tror jeg skal prøve å ta han. Først og fremst. Jeg kommer jo inn bak han, men jeg får bare... Vent da, den har gått forbi. Og turer rett i trynet på han. Sånn, ja. Oi, shit. Da fikk jeg en gun med 5 digelskudd. Ok, det var en. Fy faen i kukkhelvete, altså. Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. This is starting to get real boring real fast. Håper de dør av hosteanfall eller et eller annet sånn. Så slipper jeg å fuckings døde 1000 ganger. Satan. Å, herregud. Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. Ja, ja, ja. Ok, nå venter jeg til begge to går forbi her, og så prøver jeg å ta han nummer to. I håp om at jeg kan være så snill og få drepe noen uten at noen andre hører det. Kom igjen, number two. Here you are. Å, fy faen, number two og tre og faen alle i hele gata. Sad. Ok, nå vet vi at det kommer tre der. Så prøver vi oss på nummer tre. Yes, you had to have to fucking get to... Jeg begynner å bli litt sånn smålei å høre om han da Frank i douchebaggen her. På tide å take han the fuck out, så de ikke kan snakke om han mer. I'm walking all slowly. Whistling like a fucking moron. Alright, de går jo selvfølgelig samlet, så det funker jo ikke, men jeg tror jeg tar oss og beveger meg bort her. Ja, det så ut til å være en midlertidig greie plan. Oi! Ja. Det er jo dette fantastiske ordtaket med å ytre suksess. Du blir, du får du bare livet rett i trynet. Så jeg tror vi forholder oss skeptiske og negative, og pessimistiske, og ikke er optimistiske, for da går det jo rett åt skaugen. Papper ikke et par pills og save, for jeg gjør dette her 1000 ganger til. Så er jo spørsmålet om vi hele tatt kommer oss forbi den delen her i løpet av hele episoden. Det kan bli en spanende episode. Det er lett for deg å plystre når du går rundt med et våpen. Det kan jeg si. Et våpen som kan drepe på avstand og ikke må helt up close. Smack in the face. Yes. Ok, nå fortsetter jeg sånn som jeg gjorde sist gang, men jeg går selvfølgelig ikke inn den døra. Det er kanskje en annen mulighet. Forhåpentligvis. Ok, bare bust inn her. Det var jo veldig dumt det også. Det er ingen plass hvor du bare kan gå inn. Why don't you fuck off? Åh, fy faen, altså. Skal ikke gå an og ta dem bare med base the ball baton. Finne en eller annen måte å snike seg inn og ta den første.
få et våpen og så blæste et par andre i hovedet uten at de ser deg, og så begynner vi å snakke. Sonja får noe gang, og så gønner vi på. Uten gønnere, for å si det sånn. Fortsett med videre her. Der er det... Jeg kommer da to. Helt fantastisk. Og nå blir de pleksikker sett. Åh, satan. Nå har alle sett meg. Åh, you gotta love this. You gotta love it. Fucking... I'm getting so fucking tired of this shit. Det er i hvert fall ikke vits å drepe han første, for han har 5 digelskudd. Det holder absolutt ikke. Det hjelper jo ikke å drepe de 2 andre heller. For da dreper jo nummer 2 eller 3 min. Jeg prøver å drepe nummer 3 eller 2. Prøver lykken igjen. Er det noen andre muligheter her, må man tro? Nei, faen, vent. Jeg tror jeg prøver å fylle etter de her fremme. Please, ikke se meg, takk. Så her satser vi ikke å komme noen imot. Ja, bra. Ok, hva er planen da? What is the plan? Er det kanskje noe fremme her som går an å gjøre? For de går forhåpentligvis bare i en retning, at de ikke snur. Skulle ikke ha sagt det, men what's done is done. Der går den å gå inn. Og der står det en bag der. Jeg tror jeg står med han. Ja da. Åh, fy faen altså. Ja vel, men det er den beste muligheten til nå. Få den sword-offen der. Drepe de 2. Plukke opp deres våpen og så bare fyre ned alt som kommer bevegende inn i rommet. Lyset er synligt gjennom tunnelen. Det er det. Although it's not very bright yet. Men få gasskytter, har ikke hele dagen her. Kom igjen. Chop chop. Get the move on. Spørs hvor nærme jeg kan være uten at de oppdager meg. Det er ikke vits å utfordre the fate. Her saver vi selvfølgelig, for jeg gidder F meg ikke å begynne på ny 99 millioner ganger i den levelen her. Der er det også en mulighet, men jeg prøver den her en gang. Det er da, nei, fy faen så mange folk der er det. Ups. Ok, inn her. Åh, ja da! Absolutt her vi skal. No fucking doubt. Det var egentlig ikke så veldig vanskeligt. Jeg mener, husker jeg at jeg stresset og kravte med å drepe en person, og så drepe flere etterpå siste gang, men nå er det bare å rocka. Kom igjen, head on, man. Boom. Kom igjen, fuckers. Oh, shit, ikke hopp. Det kommer jo alle inn, da. Nå er det vi kanskje, men det får gå. Fuck. Shit, det ble truffen. Ja, nå er det vi. Denne grei. We got it. We know how. We have the technology. We can kill them all. Her er noe som bare... Sånn. Sånn, ja. Det var lurt. Ja, la oss gjøre det igjen. Det var lyden av jeg som skjøt meg selv i hovedet, for jeg begynner å bli drittlei. Jeg tror jeg bare jeg... Og sånn, og så fortsetter jeg her. Ja da, double kill. Oi, fikk jeg plutselig en gram, ja, greit det. Ikke spar på ammo nå, nok av kuler. What's up, guys? Shit. Det går bra nå. Det går veldig bra nå. Oh, shit.
Thank you. Thank you for saying that. Fucking... Jesus! Ah. Ikke ytre de berømte fuckings ordene som man ytrer før man dør. Au. Men jeg glemte jo painkillers i begynnelsen denne gangen da. It's gonna be a long night, people. Jada. Oh shit. Og så en til. Shit. Det er så fint når du skyder dem rett i brystet, og så bare flincher de litt før de skyder deg rett i fuckings tennene. Kom igjen. Ja, det var ikke så bra. Bedre. Shit, det var ikke så bra. Shit. Det kommer da folk i alle retninger, og når jeg ikke treffer på første forsøk, da skal det ikke så veldig mye til før jeg er der nå. Nå der er jeg nok. Nei, ok, bra, bra, bra. Men. Oh well. Gonna die some more. Kanskje synger, men gjør det for det. Fuck. Shit. Ja da. Der bommet jeg helt hardt, men den treffer jeg. Og så, selvfølgelig, tålte du det jævla skuddet rett i trynet. Ok, jeg prøver andre veien da, for faen. Er det så enkelt? Det er så enkelt. Ja. Oh shit. Let's rock, people. Let's ride. Jeg skulle gjerne gått tilbake og bare drept alle bare for å faktisk gjort det. Oi, det ringer alarmen. Trykk meg av den mens vi ikke dør forhåpentligvis. Men siden jeg døver så sinnssykt mye og ikke kommet så veldig langt, så kjører vi det litt til. Skal utrette noe som ikke er totalt failure i denne episoden her. Ferdig snakket. Shit. Hele fucking spølingen har selvfølgelig samlet seg igjen. Ja da, men det går bra det. Bare skyd vilt og kutt der. Lite granater. Kommer de akkurat, men der treffer vi også da. Ja da. Double kill. Grenade blast. Flotte greier. Save litt. Ah, trusty drugs. Takes away the pain and obviously the damage and shots fired into the body and shit. Altså, plutselig har jeg Ingram fremme. Akkurat så jeg valgte den. Jeg gjorde ikke det. Shit. Dodget jeg blant de hengende kjøttklumpene. Satan, det var en frossen kjøttklump. Høres ut som en jævla murvegg. Eller egentlig er det hul 3, men det er jo baseballbaten. Alright, i hvert fall kom til å se ut. Der er vel enden av levelen, tenker jeg. Så da stikk med et helvede vekk her for den forferdelige plassen. Fuck, aldri igjen. Oh shit, vi er ikke ferdig igjen nå. NYPD, ja. Call my ass. Der er jo... Det er ikke Jack Lupino sitt hotell, er det det? Er det den gamle oljetanken som lå? Nei, det er politibil som ligger faktisk. Oh yeah, it actually is this place. Shit, tilbake inn i hotellet til Mr. Dead Jack Lupino. The men in blue had come and gone. They had decorated the place with chalk outlines and tied it together with yellow tape. The cops who had stayed behind were dead. Frankie, his boys, and I had the place all for ourselves. All right. Private party.
Vi fortsetter litt til. Nå er det inn i loungen, ja. Welcome to New York, det har vi allerede sagt. Så det, vi skal ikke være akkeplade heller. Just forget about it. Just forget about it. Hey, just forget about it. Nettopp. That crazy witch, you should have heard her. She was a real scream when the boys caught her trying to cap the Don. Oh, that's friggin' bad. To the trio? That's even worse than what Frankie's doing to that poor bastard downstairs. She's gonna take a long time to die. The mobster muscle on the phone was talking about Mona. Punchinello's trio were nothing but bad news. Well, time to take out the trash. Oi, shit, der kom du faen med en gang. Og da døde du også med en gang, selvfølgelig. Come on, guys. Har vi noen grenades til dere? Hup! Da kommer du springende rett inn igjen, sånn flinke liten gutt. Eller hund, eller whatever you are. Motherfucker. Shit. Rett i trynet. På meg også, for så vidt, før jeg tok han. Alright, men da har vi kommet oss inn tilbake igjen på... På, som jeg alltid sier når jeg egentlig mener i hotellet til The Dead Man Jack Lupino. Og der fortsetter vi å kicka ass i neste episode av Jo spiller Max Payne. Tusen hjertelig takk for at dere så på, og ha det bra!